Her har vi mer enn 500 utstillere, over 200 seminarer, og alle står klare til å dele sin kunnskap med deg. Uansett hvilken rolle du har i byggeprosessen, så finnes det kunnskap som du trenger for å bli mer konkurransedyktig i morgen. Det er for meg en stor ære å tildele Byggenærings ærepris for 2019. Vi skal love at vi skal gjøre vårt ytterste for å leve opp til de forventningene som dere setter til oss. Byggenæringens innovasjonspris 2019 går til en aktør som på imponerende vis har bidratt til en revolusjonerende utvikling og mer bærekraftig og konkurransedyktig norsk byggenæring. For å lykkes i fremtiden vil det kreves nye modeller for ledelse og forretning. Det som var den riktige modellen i går, er nødvendigvis ikke den riktige i morgen.